som sagt, navnet mitt er Trond Aalberg. I den sammenhengen her så er jeg assosiert med Institutt for datateknologi og informatikk på NTNU, men det er kanskje verdt å nevne at jeg egentlig også har stilling på Oslo Met, så jeg er godt kjent med flere miljøer. Det arbeidet her, eller presentasjonen her, den er delvis også relatert til Excite Center for Excellent IT Education på NTNU. Og også litt i samarbeid med NTNU Drive, som da står for teknologien bak her. Sånn. Bare litt sånn kjapt innledningsvis om medstudentvurdering. Det har vært et par innlegg på det tidligere, så vi trenger ikke å si så veldig mye detaljer om det, men det er kort oppsummert, så handler det om at studenter gir tilbakemelding til hverandre på en eller annen måte. Veldig studentaktiv læringsform. I prinsippet kan det anvendes på de fleste typer leveranser og prestasjoner som studentene står for. Og vi kan se for oss at vi kan ha alle former for tilbakemeldinger mellom studenter. Det kan brukes til retting av oppgaver, vurdering av tekster, det kan brukes til testing og så videre. I stor grad formativ vurdering, altså vurdering for læring, men i prinsippet så brukes også medstudentvurdering til, i hvert fall i andre land, også sånn litt til karaktersetting, selv om det ikke er noe god, ikke er noe vi gjør i Norge. For i hele tatt å kunne jobbe effektivt med medstudentvurdering, så er vi i stor grad avhengig av IT-baserte løsninger. Det er fullt mulig å gjøre ting manuelt for små grupper. Men i det øyeblikket du skal begynne å implementere det her for et visst antall studenter, så trenger du støtte for anonymisering, automatisk fordeling, responsmuligheter, rapportering og så videre. Så det, du trenger ikke bare en løsning, du trenger egentlig veldig fleksible løsninger, fordi vi skal kunne tilpasse det her til et sånt konglomerat av behov. Og så selvsagt, det som er viktig å ha i bakhodet er at all formell karaktersetting skal utføres av faglig person, selv om jeg i den presentasjonen her skal vise hvordan medstudentvurdering faktisk også kan brukes i karaktersetting. Og konteksten for det her er et emne ved NTNU som heter for webutvikling, IT2810. Det er utviklet for, primært for bachelorstudenter i informatikk, typisk i tredje årskurs. Det tas i tredje årskurs, et emne på en størrelse på 7,5 studiepoeng, som omhandler teknologi, rammeverk og arkitektur, metodikk for utvikling for webløsninger. Så det handler mye om programmering og det å lage ting. Viktig målsetting for det emnet her da det ble etablert var at det skulle gi direkte yrkesrelevans, eller det skulle være direkte yrkesrelevant, både i innhold, altså det faglige innholdet og læringsform. Det vil si at det her handler om ferdigheter i utvikling og aktuell teknologi som vil gjøre de studentene her til attraktive kandidater hvis de ønsker å gå ut etter bachelor. Men det handler også om at de skal tilegne seg ferdigheter i læring som er relevant for arbeidslivet de skal ut i. Som da kjennetegnes ved at de hele tiden må lære seg nye programmeringsspråk, nye rammeverk, altså det hele tiden nye ting de skal lære seg med en gang de kommer ut i arbeidslivet. Og når de kommer ut i arbeidslivet, så er det ingen som står og foreleser for dem, så de er i stor grad avhengige av å kunne oppsøke ressurser og sånt selv. Så vi la fokus på det, og så har vi hele tiden hatt en intensjon om å bruke medstudentvurderinger. Og da egentlig en ganske sånn klar målsetting med det, at det skulle være med å bygge relevant profesjonell kompetanse. Fordi når de kommer ut i næringslivet, så skal de sjeldent implementere, altså kode ting helt fra scratch. De skal gå inn i prosjekter hvor det finnes kode fra før, og de skal kunne videreutvikle den koden, og så sette seg inn og forstå eksisterende kode. De skal jobbe veldig sånn sosialt, de skal kunne kommentere, vurdere og godkjenne kode som andre har laget. Og også jobbe med å vise fram sin egen kode. De skal være flinke i faglig kommunikasjon og kunne diskutere rundt tekniske løsninger. Så det å ha evner, ferdigheter innen som, av denne typen, det er noe som medstudentvurdering fint kan brukes til. Og da har vi over tid utviklet et opplegg som sånn, delvis basert på erfaringer, men vi har også hatt veldig god dialog med referansegrupper og mange individuelle studenter som har hatt meninger. Gjort en del sånne spørreundersøkelser og stort sett jobbet systematisk med forbedringer over tid.
Opplegget vi nå har at vi jobber med fire, altså studentene har et læringsopplegg som, hvor de jobber med fire forskjellige prosjekter I løpet av semesteret. Alle prosjektene har inkludert medstudentvurdering, og så har vi også en liten eksamen til slutt som teller bare en liten andel mest for å teste teoretisk innsikt. Tilsammen så gir alle de delene der da en sluttkarakter, som formelt, altså formelle ordninger her avsluttende mappevurdering, men vi realiserer det med å gi karakterer underveis, rett og slett fordi ellers vil avsluttende vurdering bli helt, ja, litt for uoverkommelig. Prosjektet det kontrollerer læringsaktivitetene, altså det egentlig ingen forelesninger, det et par sånne innføringer I diverse ting. Men alt av læringsutbytte integrert som krav til prosjekt, og, og de leverer kode og dokumentasjon på GitLab, presenterer prototyper på, som installert på virtuelle maskiner og tilgjengelig. Faglærer, som da undertegner det stort sett, bruker tida stort sett på veiledning, koordinering og på vurdering. Det store problemet når det gjelder prosjektfag, og særlig når du har flere delprosjekter, hvordan I all verden skal du effektivt evaluere og gi gode tilbakemeldinger på, på prosjekter. Dette jeg liker å kalle det for et evne med lite antall studenter, det bare 200 omtrent, som lite I kontekst av det studieprogrammet her. Vi har standardisert oss på gruppestørrelse på 3, så vi ender ofte opp med 70 prosjekter. Altså 70 grupper, og da når alle grupperne skal levere 4 prosjekter, så får du jo et ganske stort antall prosjekter som skal vurderes, og den vurderingen består I at du må lese dokumentasjon, lese kode, kjøre tester, sjekke prototyper, vurdere læringsutbytte. Sånn estimere arbeidet, for hvis du skal sette, som faglærer skal sette deg inn I det der, så bruker du gjerne 1-2 timer per leveranse, noe som helt urealistisk for en enkelt person å implementere. Og derfor så har vi da bruker vi medstudentvurderinga ganske aktivt. Og her litt sånn implementasjonen vår oppsummert. Målet at medstudentvurderinga skal både gi gode tilbakemeldinger sånn studenter imellom, sånn at de skal lære av hverandre og få konstruktive tilbakemeldinger til hverandre. Og medstudentvurderinga skal også produsere vurderinger som gir faglærer et godt grunnlag for vurdering. Studentene leverer da sine produkter enten på GitLab og en kjørende prototyp til en gitt deadline. Etterpå det en uke som vurderingsperiode, hvor hver student skal vurdere 2-3 prosjekter, litt avhengig av hvilket prosjekt det. Vi har sånne rubrikker med beskrivende vurdering og estimerer at, ja, basert på tilbakemeldingen så ser vi at studentene bruker ca. 2 timer per prosjekt. Så de legger ned et ganske voldsomt antall timer I det her. I tillegg til de beskrivende vurderingene så gir de også en score og en sånn kort oppsummering I form av positive kommentarer eller positive punkter og punkter med forbedringspotensialet som det heter I rubrikken. Etter det så har de da ekstra dager til å respondere på vurderingene sånn at de kan påpeke mangler I de vurderingene de har fått, så vi får ofte en viss dialog rundt vurderingene som gjort. Og da når det ferdig så leser faglærer vurderingene, sjekker det som gjort av, gitt av respons og flagging av problematiske vurderinger og så videre, etterprøver ved behov, og kan da sette score på en utrolig effektiv måte. Jeg tror jeg bruker ca. 5-10 minutter per prosjekt, så sånn arbeidsbesparelsen her utrolig stor. Og det gjør at vi kan implementere sånn underveisvurdering på en måte som har vært helt urealistisk ellers. Første to årene vi hadde her, så slet vi fryktelig fordi vi hadde dårlig støtte når det gjaldt medstudentvurderingssystem. Men da I et samarbeid med NTNU Drive Beta-prosjektet, så fikk vi muligheten til å prøve et peergrade I 2018. Og da så vi at veldig mye av det løsningene falt på plass, rett og slett. Ved hjelp av et sånt system som det her, så hadde vi plutselig muligheten til å tilpasse oppsett og oversikt, fikk oversikt over liksom, progresjon og fikk de relevante dataene ut av det som vi var interessert I. Og ikke minst så vi at studentene endret oppførsel og fikk mye mer tiltro til systemet, og det var en mulighet til respons og flagging og så videre. Så systemet I bunnen var en viktig tiltak for å, eller viktig
var viktig for å kunne realisere det her. Men det også en del andre ting som jeg skal snakke litt om, som må på plass for at det her skal fungere. Jeg skal si litt om motivasjon, altså studentenes motivasjon for medisinvurdering, og det behovet for kvalitet I de vurderingene som gjøres, og det siste av pålitelighet til prosessen. Motivasjon, arbeidsinnsats. Vi har, det her har gått over 4 år nå, så, og det, etter de 2 første årene så kjørte vi en spørreundersøkelse hvor vi da oppdaget et lite paradoks. Det at studentene var enige, de var veldig enige I det yrkesrelevante ved ordningen. Men de rapporterte likevel at de ikke opplevde det som fornuftig bruk av tid. Resultatet var altså mye lettvinte vurderinger, og I realiteten så var det veldig få som leste vurderingene som ble laget. Så det, vi feilet litt der. Jeg tilskriver det litt en strategisk studentgruppe, altså de har 4 emner I parallell og må faktisk prioritere veldig hva de bruker tiden sin på. Så hvis det ting som de ikke opplever direkte relevans I forhold til karakteren, endelig karakter, så det ikke noe de bruker tid på. Så de har kanskje litt indre motivasjon, men de veldig avhengige av ytre motivasjon her. Så det vi da gjorde var en del sånne tiltak som både gikk på det faglige. Vi sørget for at man I stor grad jobbet med lignende prosjekter, altså at alle sammen jobbet med lik teknologi og forholdt seg det samme sett av kravene, så at de hadde godt grunnlag for å evaluere hverandre og godt grunnlag for å lære av andres prosjekter. Sørget for at det var faglig relevans mellom prosjektene, så at de tilbakemeldingene du fikk på ett prosjekt faktisk var relevant for den jobben du skulle gjøre I neste prosjekt. Og kanskje det som hadde størst virkning var at vi nå genererer en rapport med alle vurderingene de gir, og inkluderer det I mappa sånn at det teller en del av karakteren. Og bare ved å kjøre en sånn ordtelling på tilbakemeldingen så vi ganske drastiske endringer. Fra 340 ord I 2017 til 1500 ord I 2018, og I tillegg så var kvaliteten vesentlig mye bedre. Vi brukte også mer tida, og fortsatt en del som gjør det lettvint, men nå ser vi at vi får utrolig bra tilbakemeldinger gjennom de, altså de gir hverandre veldig bra tilbakemeldinger. Det sånn litt tilgrensende her. Det som handler om kvalitet I de vurderingene de gir. Vi ser egentlig at studentene har litt sånn manglende tiltro til vurderinger gitt av andre studenter. Vi ser at det mye avvik mellom vurderingene kan være. Altid noen som påpeker feil og så videre, eller feil ting. Vi ser også at studenter veldig kan være kritiske I sin beskrivelse, men de er veldig ukritiske når de gir karakter til hverandre eller score til hverandre. Som den grafen her viser, så det en sånn veldig høy andel med gode score til hverandre. Selv om jeg som faglærer ikke bestandig enig I det. Men typisk det studentene veldig gode på, å etterprøve tekniske krav til prosjektene, altså med sånne veldig konkrete krav, det klarer studentene å etterprøve, og der legger de det veldig mye arbeid, og der gjør de det riktig. Spør du dem om å vurdere oppnådd læringsutbytte, altså vise denne implementasjonen god innsikt I teknologien, så de litt på glattisen, og enten fordi de ikke villige til å uttale seg om det, eller fordi de ikke helt vet hva de skal skje etter. Så det vi har gjort som en tiltak for å øke kvaliteten på vurderingene, bare sørge for at det blir flere vurderinger. Og da det vi har valgt at du har individuell vurdering av prosjektarbeid, sånn at når vi har gruppestørrelse på 3, og alle må vurdere 2 prosjekter, så blir det generert 6 vurderinger per prosjekt. Jobbet veldig mye med definerte vurderingskriterier, og også krav til hva en vurdering skal inneholde. Jobbet mye med å være veldig presis på læringsutbytte, så de skal kunne klare å etterprøve ting, studentene. Og ikke minst så oppfordrer vi ofte studentene til å ha en mening. Vi prøver å fortelle studentene at det at du gir alle sammen en B, det uinteressant. Men du villig til å ha en mening og si at det her en C og det her en A, så det ting som trigger faglærers interesse og gjør at faglærer kanskje kikker ekstra grundig I forhold til på de tingene du har påpekt.
Og kanskje det nyttigste for meg som faglærer, jeg prøvde ut I fjor, var å be dem til slutt oppsummere I tre positive og tre kritiske punkter. Så, og det gjør at studentene gjerne flinke til å fremheve de få de tingene, elementene de synes verdt å kritisere en oppgave for. Og det ofte det som faglærer interessert I å ta tak I når, når vurderingen skal gjøres. Ok, over til faglærers bruk av vurderinger. Jeg har lært meg etter hvert at det veldig viktig å skille mellom tekniske krav og mangler, det vil si det studentene lett kan etterprøve hos hverandre, og, og det som går mer på oppnådd læringsutbytte som mer faglærers jobb. Tekniske krav kan lett sjekkes, har de gjort jobben? Typisk, hvis det seks stykker som har vurdert en ting og påpekt en mangel, så det riktig. Det seks stykker som har vurdert og ikke påpekt noen mangler, så har de også vanligvis rett. Og ikke minst så det enkelt forstått å reagere på sånne, altså hvis de har blitt kritisert for tekniske mangler som ikke der, så det lett forstått å reagere og flagge og kommentere og lett for faglærere å oppdage det. Så bare den der, det at vi klarer å outsource den der testinga og sjekkinga til studentene på det som går på sånne tekniske krav, en drastisk arbeidsbesparelse for faglærer, og genererer også utrolig mye nyttig tilbakemelding til studentene. Men særlig det som går på om læringsutbytte, innfri det litt mer sånn en vurdering som faglærer må gjøre, men ofte så jo det implisert ved tekniske mangler av kritikk. Så her studentenes vurdering et godt grunnlag for å kunne gå mer I detalj. I tillegg så benytter jeg ofte litt mer sånne implisitte kriterier som, som jeg enkelt kan teste ut på andre måter. Ja. Viktig også med pålitelighet og tiltro til prosess. Det vi ser at studentene bestandig har en forventning om at all vurdering, all kommentering skal være gjort av fagstab. Så de egentlig ikke så veldig interessert I hverandres vurderinger, men og det fører jo til at selv om de får veldig mye tilbakemeldinger fra hverandre, så, så ønsker jeg også faglærers kommentarer. Og de kommentarene dessverre ganske tidkrevende å lage. Så det jo litt dilemma. Men det vi har sett at det lønner seg å ha veldig god informasjon om prosessen, være tydelig på faglærers rolle I det, autoritet, altså sånn at det tydelig at det faglærer som setter karakter. Også være tydelig på at oppnådd læringsutbytte det reelle vurderingskriteriet her, selv om det at man har gjort noen ting ikke nødvendigvis en indikasjon på at man har lært noen ting. Vær veldig tydelig på formalitetene, sånn som her så har vi den formelle klageretten og retten til begrunnelse på sluttkarakteren og ikke på delene, siden det en mappevurdering med én karakter. Men utfordringen liksom for fremtiden det å kanskje redusere enda mer det faglærers egen kommentering, fordi det å sette karakter egentlig ganske kan gjøres effektivt, men det å generere en skriftlig beskrivelse av den karakteren og påpeke helt den riktige ting det som må være på plass for at man skal få en bedre karakter og sånn, det ganske tidkrevende. Og det vi så typisk da, bare for å gjenta det, at muligheten for flagging og respons, det at studentene selv kan ha en dialog og påpeke feil og mangler I de vurderingene som gjort, det essensielt for at det her skal ha noe som helst pålitelighet. Ja, jeg begynner å nærme seg slutten. Jeg har med det her bare for å si at når vi har sånne systemer som det her, så det fryktelig viktig at det god funksjonalitet, at det oversiktlig og effektivt. Her det 70 leveranser som skal gjennomgås, og det mye data som skal inspiseres, og hvis man har grensesnitt som ikke effektiv, så, så blir det her et mareritt. PeerGrade som vi har brukt her bare et av flere løsninger som finnes, men det et godt eksempel på noen som faktisk har lyktes rimelig bra I å lage et effektivt system. Ja, siste poeng. Selvsagt gjenstår fortsatt en del utfordringer. Særlig det med at studentene uansett har forventninger om kommentarer fra fagstab, og at studentene selv har en tendens til å gi score som ligger en del høyere I faglærers vurdering, og dermed
dermed skape litt sånn forventninger om bedre karakter enn det de får til slutt, et problem. Og jeg tror nok også være veldig klar over at det opplegget her det gjort i en kontekst. Jeg har nok erfaring med forskjellige studier og fag til å se at det så drastisk forskjell på kultur og tradisjon. Betingelser, faglærere har forskjellige preferanser og stil, så at det som måtte lykkes med i et emne, det vil sannsynligvis ikke kunne overføres direkte til andre emne. Men jeg håper at dette kan være litt til inspirasjon. Beklageligvis så er det litt sånn at fremtiden, litt sånn politisk på slutten, fremtiden for underveisvurdering og alternative vurderingsformer, er kanskje litt usikker. Det vil skje at det blir mer og mer formelle krav til separat sensur av alle deler, en ting, og ikke minst krav om to sensorer, og liksom at alle former for karaktersetting skal være veldig etterprøvbar. Det er nok med å forhindre at vi kan ha denne typen vurderingsordninger. Og så ser vi at LMS-systemene som man har kjøpt inn gir oss en del løsninger og fungerer til en del type ting, men akkurat når det gjelder sånne ting som medstudentvurdering og sånn, så har vi behov for andre løsninger, mer profesjonelle. Vi har ikke behov for de der monolitiske, statiske systemene som er levert av anbudsvinnere, men vi har behov for å kunne velge de beste produktene som er mest oppdatert og som er utviklet for spesifikke behov.